Skal jeg ta den gode mikken din, da? Ja, jeg tror du klarer best du har, jeg. Ja, hva er det du skal nå, Kurt? Nå skal jeg inn og inspisere tunnelen hvor Wergeland Halsvik vil lagre lavradioaktiv avfall. Og som vi ser, så er det selvfølgelig ikke låst her enda. Så vi får se om, vi skal se om det renner sjøvann inn i denne hallen. Om man er så tett, så det er det vi sier. Så det er allerede kommet fat. Nå lager radioaktivt avfall. Her er faktisk radioaktivt avfall allerede lagret i halen. Her er i hvert fall en tønne. Tre tønner med radioaktivt avfall. Vi går videre nå. Vi må jo si det ganske spesielt når Wergeland Halsvik søker om å bygge et lager for lavradioaktivt avfall. Og så er det allerede plassert lavradioaktivt avfall her. Og det er 5 meter bak en ulåst dør. Og tunnelen er ferdig bygget med lavradioaktivt avfall før det er gitt noen som helst konsesjon ferdig saksbehandlet. Dette er ganske rystende. Vi går videre. Bare ferskvann. Vi er nå i dypet på tunnelen hvor det lavradioaktive avfallet skal lagres. Det er da en tunnel som ligger da under Fensfjorden. Vi har allerede funnet ut at tunnelen er ferdig utsprengt. Han står åpen, og er allerede lavradioaktivt avfall her. Om enn i små mengder, så er det allikevel avfall som ikke de har lov å lagre. Og søknadsfristen går ut i morgen, for da skal vi nemlig protestere på den og sende klagen til Miljøverndepartementet. Kan du ikke også ta en av det siden? Her nede skal det lagres 1000 tonn med radium-226, som har en halveringstid på 1600 år. Vi er under sjøen, vi vet at det lekker litt og litt, vi vet at det må gå pumper hele tiden. Hvem er her om 1000 år til å sikre at dette avfallet ikke blir spredt ut i naturen? Det er dette som er spørsmålet med langtidslagring av avfall som er skadelig for mennesker og dyr. Dette avfallet er skadelig for mennesker og dyr. Hvem er her til å passe på dette? Et av spørsmålene har vært, hvordan merker vi dette? Sånn at folk om 1000 år skal vite at det som ligger her inne er farlig. Hvordan vet vi det? Og hvordan kan det gjøre sånn at etterslekten er sikret? Denne kommunen, Gulen kommune, har tatt på seg ansvaret for hele landet å ta imot dette farlige avfallet. Det er en forpliktelse som går over 100 generasjoner. Nesten 200 generasjoner fremover i tid skal dette rommet fylles med farlig avfall, som ingen i dag kjenner noen måte å destruere på. Jeg synes det er betenkelig når folkevalgte i en kommune som ivrer etter arbeidsplasser sier ja til alt mulig, uten å vite hva de egentlig gir seg ut på. Vi står nå under havoverflaten i Fensfjorden. Forbi oss drar Golfstrømmen med 4,5 knop oppover kysten. Hvis taket detter, hvis det kommer et jordskjelv, vi vet at jordskjelvfrekvensen langs hele norske kysten har økt på grunn av oljeboringen i Nordsjøen. Hvis det kommer et jordskjelv som nå krasjer dette taket her, så er det Kurt Oddekalv, fotografen, som stryker med. Hvis det kommer et jordskjelv når dette lageret er fylt med 1000 tonn lavradioaktivt avfall, så sprer vi kanskje lavradioaktivt avfall langs hele norske kysten. Ikke i morgen, ikke i overmorgen, men kanskje om 100 år, kanskje om 500 år, kanskje om 1000 år. At man tør å legge dette under havets overflate er ingenting annet enn uforstand. Og dette går vi sterkt imot. Og de har begynt anlegget før de har fått tillatelse. De har tatt inn lavradioaktivt avfall her allerede. Dette er helt uforsvarlig. Norske myndigheter bør ha vett å si nei til sånne hasardiøse forsøk som dette her. Her har ikke de folkevalgte nok peiling. Vi står nå inne i tunnelen hvor det lavradioaktive lageret skal være. Det er dagen før ankefristen går ut. Her er allerede 3 fat med lavradioaktivt avfall som er ankommet og står henslengt bak en ulåst dør. Dette viser seriøsiteten til de som skal drive med dette. Jeg håper norske myndigheter avslår dette. Hvis ikke, så skal de stå til ansvar i 1600 år fremover.
For det er så lang tid det tar før det radioaktive blir halvert, og nå er det bare halvert. Det er fremdeles skadelig stråling fra det. Vi har tatt oss den frihet å kikke opp i tønnen. Her ser vi radium 226 fra Nordsjøen. Slam fra boringen. Utstyr som fester seg inn i borerøret og alt mulig. Det står her i åpen tønne. Lokket av. Det er ikke sikret for noen ting. En unge kan gå inn her. Og dette er helt vanvittig, spør du meg. Vi står nå inne i det lavradioaktive lageret. Og her er da, som jeg tidligere har vist, tønner med lavradioaktivt avfall. Her er døren uten lås. Vi har kun åpnet en dør og gått inn. Vi har ikke begått innbrudd for å komme inn her engang. Dagen før, den 26. i tredje, dagen før ankefristen går ut på konsesjonen, så har man allerede begynt å lagre og slengt inn tønner her med lavradioaktivt avfall. Dette er det jeg kaller uansvarlig. Dette er en sak som vi overlater til politiet i morgen tidlig. Slå lyset.